7 startet litt tidlig I dag for meg og Thomas. Vi våknet av at vinden hadde tatt godt tak I teltet, så et par plugger og teltstenger på takteltet hadde blåst av og litt sånt. Så vi pakket teltet sammen ganske tidlig og tok en kopp med kaffe I 6-tiden. Så begynte vi å merke at det var noe som ikke helt stemte med bilen. Så viste det seg at stikkakslingen hadde knukket. Så vi endte opp med å kappe I denne her stikkakslingen og feste den med slangeklemmere. Her det jo en jævlig foss, så her tror jeg vi må stoppe litt. Så nå vi på vei opp til Vettesfossen. Skal gå en gåtur der og ta med heimplanetteltene og campe for natta der oppe. Stå opp? Ja, snart. Okay. Jeg så det skjer. Så begynte sjangringen, så tenkte jeg Sondre observerte et litt lavtliggende skydekke som kom snikende inn gjennom dalføret, som så egentlig ganske fantastisk ut. Og da smalt vi bare til, gjorde klar bilene, kamerautstyr, og Sondre bestemte seg for å stå på det minste brettet som finnes på jord omtrent, og for å filme da bilene bakfra når vi kjører og får den shotten da. Sondre, som veldig visuell av seg, opptatt av at det skal se fint ut, ser jo mest inn I kamera og ikke alt som skjer rundt seg, ender da opp med å kjøre I cirka 50 km/t, da han får noe som heter speed wobbles da, når brettet sjangler, faller, tar kamera til seg og ruller ned gjennom veien som en annen, Jeg kjører da bak Sondre på skateboard og får alt dette med meg. Sondre hadde det bra. Kamera fikk en liten trøkk. Så vil jeg sende en liten hilsen til mor. Og si takk for potetene. I stedet for å dra opp til Galdhøpiggen, så har vi lagt om ruta litt og tok heller turen til Rondane nasjonalpark, hvor vi sitter nå. Ledet oss noen bysykler og trødde opp bakken og grusveien et godt stykke, og fant denne campingspotten her som jeg synes var
ganske ok. Fin utsikt til fjell, og har fått opplevd bitte litt solnedgang. Det er vel gjerne første gangen på turen til nå. Men det kreler jo av mygg her da. Ja, det er nok av de. Ja.